Bare siden jeg begynte på barneskolen har verden forandret seg mye. Skal jeg lære å være klar for et arbeidsliv i fremtiden, må skolen være tilpasset den verden jeg lever i. Med en digital skolehverdag har jeg gode muligheter til å lykkes. Med nettbrett har jeg alt skolearbeidet på ett sted. Jeg har alltid internett og de verktøyene jeg trenger tilgjengelig. Hei Mats, teksten du skriver er relevant, reflekterer på en presis måte. Super jobba! Jeg kan jobbe med skolearbeid når som helst. Hvor som helst. Og med hvem som helst. Læring. Det beste med nettbrett er at man kan gjøre ting man ikke kan gjøre med papir og blyant. Bygning. Bjørn er Europas største og sterkeste rovdyr. Lengde inntil 2,3 meter. Ok, kom igjen! Alle har det samme brettet. Og de samme mulighetene til å lykkes. Når jeg blir voksen, skal jeg sannsynligvis ha en jobb som ikke finnes enda. Å løse utfordringer vi ikke kan forestille oss. Jeg vet ikke hva fremtiden vil bringe, men kreativitet, evnen til samarbeid og problemløsning vil være blant de viktigste egenskapene jeg trenger. Fremtiden er nå. Jeg har ingen tid å miste. Skal jeg lære med å oppleve at skolehverdagen er motiverende, utfordrende og relevant? Og det handler jo egentlig ikke om verktøyene vi bruker. Det handler om læring. Bedre læring.